Kjære alle sammen i Norske Kvinners Sanitetsforening. I år så feirer vi en organisasjon som lever etter et motto med mye omtanke. I de små ting frihet, i de store ting enighet og i alle ting kjærlighet. Meningen bak ordene har bidratt til at sanitetskvinner, og etter hvert også menn, helt siden 1896 har arbeidet iherdig og målrettet med å forstå behov og opprette tilbud. Dere har sett enkeltmennesker, og dere har etablert fellesskap. Frihet og rettigheter, folkehelse og velferd, forskning og inkludering er noen av stolpene som bygger den stolte historien deres. NKS har påvirket oss alle, helt fra nasjonsbyggingens tid, da Fredrikke Marie Qvam slåss i det stille for kvinners stemmerett, og til dagens utfordringer knyttet til forskning på kvinnehelse. Går det en rød tråd i den veven som heter Norge. Sanitetskvinner betyr mye for veldig mange mennesker over hele landet. I 125 år har Norges største kvinneorganisasjon kjempet for kvinners rettigheter og helse. Men det har også gjort mer. Gjennom frivillighet, omsorg og vennlighet har dere ikke bare arbeidet for kvinner, men for at alle skal få enda bedre liv. Jeg sender dere alle en varm hilsen og gratulerer med 125 viktige år. Gratulerer med dagen.